Jeg tog ned etter tærne mine, og jeg fått så mye juling på at... Jeg trenger altså slik sitt av dritene, for at... jeg kan ikke ta bort på med fingeren en gang, altså det... trenger en tannlege. Men nå fikk jo tannlegen se ganske mye, da, sånn, så det er bare liksom... fiks opp noe der nede, du vet. Trenger en tannlege. Det var en søknad.